Hei, jeg vil bare si unnskyld for at jeg ikke laget video i går, og at jeg kjente å bli litt kort. Klokka er 9.30 nå, så det blir kanskje minutt til dag, men ja. Og jeg vil bare si tusen takk til alle som har skjedd. Det er helt sinnssykt. Fire nå, jeg tror det er mer nå, men jeg er sikker. Ja, og dere må se fra hvis dere må bare se fra i kommentarfeltet at dere hadde noen tokker om at jeg vil legge ut videoer.